Bra jobba. Veldig bra trening. Jeg vil egentlig kjøre mye hardere fordi vi har stevner med i uka, men dere jobbet alle bra i dag. Ok, da ses vi i morgen. Vil du gjøre meg hjemme, eller så kan jeg lage middag? Ja. Ha det. Ha det. Ha det bare, ja, som synet er rart.